Christian Prudhomme vinket flagget, og Tour de France 2011 er i gang. Nei, de klarer ikke. De klarer ikke. De klarer ikke. Det går ikke. Yes! Klokka stopper så fett. Oi! Nei, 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 nei! Hold deg nå oppe da, gutt. Hvor skjer det? Det skjer ute på høyre side. Vi skal... Det er mange. Det er mange. Og det er jo ikke mer enn to minutter siden det har gått og sa det. Du må sitte foran det feltet. Det er der det skjer. Se her, det er en til, en gang til! Er det brem... Har den ikke bremser, eller? Rytter. Det franske elementet kjører rett inn i Fletcha. Det er det verste jeg har sett. Og så Haugeland som bare suser inn i gjæret bak der. Ja, nå blir det oppgjør her. Nå blir det oppgjør på kammerset, det er jeg sikker på. Og foran. Bradley Wiggins ligger nede, holder seg til sin venstre skulder. Nei, det er over for Bradley Wiggins. Ja, jeg er redd for det. Det er tragisk. Ja, det er fryktelig trist. Den der kjenner Contador. Så har det vært en stor velt i hovedfeltet i utforkjøringen. Han er jo helt i svime. Det må være lov å prøve. 1 minutt og 50. Kom da over. Thor går! Thor kjører! Kom igjen! Du har masse kreft! Ja, han sprang! Han sprang! Du verden, hvor hardt du har jobbet! Vi rister oss om hovedet! Thor Husov, du er et eventyr! Lord har Jomfru Maria! Vi har Thor! Den tar du! Den tar du! Du må gi på! Du må gi på! Du må gi på! Kom igjen! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen, kom igjen! Matt Moss kommer opp på siden! Gråter også. Det er så